deler jo for egentlig skolebarn ganske høyt opp i alder, og i hvert fall barn i barnehagen. Egenbehandlingen av diabetes, det er det de voksne som skal gjøre. Så er det sånn at diabetes, hvis ikke du kan det, så kan du det ikke. Og de voksne på skolen, de trenger opplæring i det. Mange sykehusavdelinger er behjelpelige og gir opplæring til skole og assistenter og barnehagepersonell og samtidig så kjenner ikke de ditt barn, sant? Og det er jo det som er litt av greia med diabetes, at det er jo noen helt åpenbare gode medisinske føringer for hvordan egenbehandlingen skal gjøres, men hvordan dere gjør det i deres familie, det er det bare dere som vet. Og derfor så har dere som foreldre egentlig en ganske stor jobb i å gi opplæring til de voksne som skal ta vare på barnet deres. Og det er ganske krevende når diagnosen er såpass ny, og man skal lære seg kjempemasse selv og finne ut av ting, at man samtidig faktisk skal drive og lære opp andre i dette her, som man kanskje driver og jobber med å forstå selv. Så kommer man egentlig ikke helt utenom det, men dere må støtte dere på legene og diabetessykepleien på skolen, hvilke erfaringer de gjør seg, hvilken støtte de kan gi dere i det.